Mette viser hvor bilen står ved å ta i dørhåndtaket med ledsagerhånden. Hun sier at fronten av bilen vender mot høyre og legger ledsagerarmen på toppen av bildøren og videre til taket. Da har Vidar kontroll slik at han ikke slår hodet når han setter seg inn. Les mer om ledsagerteknikker og andre gode råd i møte med synshemmede på blindeforbundet.no.